President, som flere har kommentert, så er Norge inne i en krevende økonomisk situasjon, først og fremst drevet av en oljepris som har falt sterkt. Men regjeringens målrettet politikk for å omstille Norge fra en oljebasert økonomi til flere langsiktige, bærekraftige arbeidsplasser i privat sektor er i ferd med å gi resultater. Den forrige regjeringen hadde det største økonomiske handlingsrommet noen regjering noensinne har hatt, der de økte todelingen av norsk økonomi. I 2012 ble det investert 200 milliarder i petroleumsbasert næring mot 20 milliarder i fastlandet. Lite ble gjort for å forberede Norge på de endringene alle har visst at ville komme, uavhengig av det store fallet i oljeprisene. Og hadde forrige regjering startet den nødvendige omstillingen med sitt økonomiske handlingsrom, så hadde ikke fallhøyden blitt så stor for så mange da oljeprisen stupte. Denne regjeringen startet arbeidet med å omstille Norge fra dag 1, med reformer som allerede er godt i gang. Fra nærpolitireform, høyskolereform, jernbanereform, kommunereform og moderate endringer i arbeidsmiljøloven. De eneste som er på etterskudd er de partiene som konsekvent er imot endringer, og sier de vil reversere de tiltakene denne regjeringen har gjort for å styrke bærekraften i den norske velferdsstaten over tid. Nå sier blant annet NHO at stimulansene i den økonomiske politikken begynner å virke. Deres andre kvartalsrapport viser gryende fremtidsoptimisme blant de 2000 av NHOs medlemsbedrifter som har svart på spørsmål om blant annet markedssituasjon, utsikter, investeringer og bemanningsplaner. Stein Lier Hansen, administrerende direktør i Norsk Industri, er blant de som ser hvordan norsk politikk virker. Sitat, en årsak til at ledigheten ikke er større er at myndighetene har satt i verk en rekke tiltak. Det har bidratt til å holde ledigheten nede. Sitat slutt. Tiltakene virker. Både de generelle, langsiktige tiltakene for å bedre næringslivets rammevilkår, men også de målrettede og mer kortsiktige tiltakene mot ledighet. Men tiltakspakker må også omformes med omhu. Omstillingene må også få gå sin gang, og det lærte vi faktisk fra finanskrisen, da de rødgrønne sørget for å opprettholde kapasitet innen næringer der markedet hadde sviktet. Støtte til og billige lån, for eksempel til supply ship, førte til en enda større overkapasitet i et marked som ikke kommer til å ta seg opp med det første. Dermed blir fallet enda større når det først kommer. Å konkurrere om å bruke offentlige penger eller hive mer køl, som representanten Hagebakken sa, kan gjøre vondt verre. Ifølge SSB tilfalt også hele sysselsetningsveksten i privat sektor fra 2008 til 2013 til arbeidsinnvandrere. Dette er altså de arbeidsplassen vi stadig hører Arbeiderpartiet skryte av og har skapt. Tiltakspakker for økt offentlig forbruk som stimulerte transport, bygg og anlegg førte til at billigere arbeidsinnvandrere erstattet kostbare nordmenn. Vi så også en økende arbeidslivskriminalitet knyttet til de endringene. Den tredjedelen som ble ansatt i offentlig sektor, de er der fortsatt. Mens en del arbeidsinnvandrere reiser nå hjem på grunn av de økonomiske mulighetene som har endret seg. Det er ingen grunn til å hive mer køl på en slik politikk. Tiltakspakkene regjeringen har kommet med har kommet til rett tid og vært godt tilpasset den situasjonen Norge er i. Vi tror ikke permitteringer skaper nye arbeidsplasser, ei heller å skattelegge norske bedriftseiere mer, som stort sett har vært opposisjonens svar. For Høyre er det viktig å skape flere jobber som bidrar til statsbudsjettet, ikke flere som lever av statsbudsjettet. Vi har en dag en velferdsstat i verdenstoppen, men den må også finansieres i morgen. Derfor må vi ha langsiktige løsninger for bærekraftige arbeidsplasser over tid. Det betyr også et robust privat næringsliv som ikke lever av å sysselsette seg via offentlige tiltaksbudsjetter. Regjeringens økonomiske politikk, med reduserte skatter og sterkere satsing på forskning, utdanning og infrastruktur, legger godt til rette for omstilling og nye arbeidsplasser, som jeg tror vi har hørt godt i denne debatten i dag, president.